Jeg skal vise hvordan jeg kan bruke GeoGebra til å finne en lineær sammenheng mellom antall år som har gått etter 1900 og folketallet i Norge oppe til millioner. Jeg har her lagt inn årstallet, hvor mange år som har gått etter 1900. Du sier jeg er 1900 her, år 0, og til 2010 her som er 110 år etter. Og jeg har lagt inn tilsvarende folketallet i millioner. Startet på 2,22 millioner her i 1900. Og opp til 4,86 her sånn. Og man husker på at GeoGebra foretrekker at vi bruker punktum. Jeg skal nå plassere punktene i koordinatsystemet og finne den linja som passer best. Det gjør jeg på den måten her at jeg merker verdiene. Og så sier jeg da til GeoGebra at det her skal være en liste med punkter for å si at det er to og to tall som hører sammen. Jeg høyreklikker, velger lag. Og liste med punkt. Kan nå se her sånn i algebrafeltet at det har dukket opp en liste, og det har dukket opp 7 punkt. Liste 1 inneholder da alle punktene som er tegnet. Jeg skal ikke bruke regnearket mer, så jeg legger det vekk. Da ser jeg hele lista min her, hvis du vil. Nå skal jeg nå i grafikkfeltet passe på at jeg kan se alle punktene, og da må jeg haledrag til aksene. Det ser alle punktene, A til G. Skulle jeg ha opp til 110. Sånn, så vi får se. A, B, C, D, E, F, G. Alle sammen da. Og så kan vi dra litt her. Sånn. Legger navn på aksene. Ved høyreklikket i grafikkfeltet. X-aksen var antall. Ta år etter 1900, og y-aksen er årtall i millioner. Sånn er det på plass. For å få den linja som passer aller best, kan jeg bare ganske enkelt velge det verktøyet som er her. Dra her og sånn, så ser jeg at jeg har noe som det beste tilpasset linje. Og det finner da den rette linja som passer best til et sett med punkt. Vi kan se her borte at det er punkten er blått og den linjen er rødt. Så jeg klikker der, så klikker jeg på den lista med punkt i algebrafeltet, liste 1. Og vips, så kom da den linjen opp. Da kan jeg lese her sånn hva navnet på den rette linjen er, funksjonsuttrykket er. 0,02x pluss 2,14.